Hei venner, velkommen til kanalen min. Istanbuls kjente skuespiller Engin Akyurek har vært i sentrum av agendaen den siste tiden. Den kjente skuespilleren overrasket nylig alle ved å gi en oppriktig uttalelse om sine følelser for Tøgba Bujukustun. Akyeks uttalelse hadde stor innvirkning i magasinverdenen. Engin Akyurek uttrykte oppriktig følelsene sine i et spesielt intervju. Han henvendte seg åpent til den kjente skuespillerinnen Tøgba Bujukustun, som sa at hun hadde samlet mot til å dele følelsene sine som hun hadde gjemt i lang tid. Engin Akyeks uttalelser påvirket både fansen hans og, sier han, hans verden dypt. Her er høydepunkten i Engin Akyeks inderlige ord til Tøgba Bujukustun. Kjære Tøgba, jeg føler at det er på tide å uttrykke følelsene jeg har holdt inni meg i lang tid. En dør åpnet seg inni meg den dagen vi møttes. Din eleganse, skjønnhet og talent imponerte meg stort. Men dessverre kunne jeg ikke finne motet til å uttrykke følelsene mine til deg åpent. Hvert øyeblikk jeg tilbringer med deg er et av de mest dyrebare øyeblikkene i livet mitt. Det påvirker dypt tilværelsens sjel. Imidlertid har det blitt uutholdelig å leve med det bitre vannet av ikke å kunne uttrykke disse følelsene til deg tydelig. Tilgi meg, jeg kan ikke være uten deg. Jeg bærer ikke denne vanen i hjertet mitt lenger. Det er ikke mulig. Jeg ønsker å uttrykke følelsene mine overfor deg åpent. Kanskje det tok meg lang tid å samle det nødvendige motet. Men nå er det på tide å uttrykke disse følelsene til deg åpent. Jeg har dette. Se, mitt hjerte, hans oppriktige uttalelser gjorde en stor innvirkning på sosiale nettverk og i tabloidpressen. Denne uventede uttalelsen så begynte fans å spekulere om fremtiden til Engin Akyurek og Tøgba Bujukustun. Selv om det ikke er noe svar fra Tøgba Bujukustun ennå, ser disse oppriktige ordene til Engin Akyurek ut til å åpne døren til en ny æra i forholdet mellom de to. Bladverdenen følger denne utviklingen nøye, og disse oppriktige ordene til Engin Akyurek ser ut til å åpne døren til en ny æra i forholdet mellom insidere. Takk for at du nevner videoen din.